sitter veldig godt. Man kan justere både på nesa og på siden her, så brilla sitter ekstremt godt på huet. Linsene er veldig gode. Man kan se alle konturer og kontraster i skiløypa, og det er en komplett brille. Jeg liker godt knæsj farger, så den knæsj gule er midt i blinken for meg.